Velkommen til RAK. RAK en vekstbedrift på Revetal i hjertet av Vestfold. RAK eies av Re og Holmestrand kommuner. RAK en produksjonsbedrift og en tjenesteleverandør til NAV. Vi bidrar til å åpne dører til arbeid og økt mestring og livsglede. Deltagere og arbeidstakere hos oss skal være i sentrum for egen utvikling. Så tilbyr vi også tjenester til kommunene, næringslivet og privatpersoner. Vi tilbyr plenklipping, transporttjenester, gardinsøm, og vi tar også imot brukte møbler som vi renoverer ved vårt verksted på vår bruktbutikk Olgers. Følg oss på Facebook og sjekk vår hjemmeside rak.as.